En riktig god tirsdag og velkommen til Økonominyheten etter det vi håper var en fin påske. Mitt navn er Marius Lundsen, på plass her på Smestadammen i Oslo. Trygve Hegnar er også på plass i studio i det vi sparker i gang første uken etter påsken, som blir en kort en. Kalenderen har kommet til 2. april. Overskriftene preges av at det er kursfest for to av Aker-aksjen etter nyheten om at altså Røkke-systemet selger ut mesteparten av karbonfangstsatsingen sin til Schlumberger. Samtidig så er det nedtur i rigg etter at Shelf Drilling advarer om at guidingen ryker når en kunde i Midtøsten trår på bremsen, og HR-selskapet Salaris jakter beilere og er lei av børsen, for som du kan lese på FA.no nå, så er styret i gang med en strategisk gjennomgang av selskapet som kan ende altså med en vei ut av børsen, ifølge toppsjef Hans Petter Mellerud. I markedet ellers nå, som jeg nevnte, så ser det hyggelig ut fra start på Oslo Børs. Hovedindeksen er opp rundt 1,4% fra start i dag, etter å ha steget 1,6 i hele første kvartal. Oljeprisen har faktisk vippet opp i 89 dollar fat i dag og ligger nå på en 88,50, opp drøye prosenten. I Ukraina så melder man at de har gjennomført et droneangrep på et av Russlands største og mest moderne oljeraffinerier i Tatarstan, mens russiske myndigheter hevder de har avverket angrepet. Og rundt oss i Europa så ser det litt blandet ut på indeksen etter en ganske pen oppgang i Asia. På Wall Street så er futuresene noe ned nå en time før start. Vi får jo merke oss at General Electrics fornybarselskap Vernova skal debutere på børs i dag etter at de blir spunnet ut av GE. Gode gamle GE blir nå hetende GE Aerospace etter at man i fjor spant ut det som da heter GE Healthcare, et annet selskap, og dermed er tredelingen da fra og med i dag komplett. Husk altså nå at vi er tilbake til 6 timers tidsforskjell til New York og østkysten og altså Wall Street, siden da vi her i Europa gikk over til sommertid i helgen. Det betyr at handelsstarten nå ligger en time unna og ikke skjer 14.30 som vi har hatt de siste par ukene. Et par aksjer det er verdt å holde øye med i dag i tillegg til Aker-selskapene er Subsea 7, som ligger opp 3,5% etter nyheten om en kontrakt på mellom 50 og 150 millioner dollar på leveranser da, til vindparken Baltica 2 utenfor Polen. Og så er det da Shelf Drilling som faller kraftig i dag. De har også dratt med seg Borr Drilling en god del etter da nyheten om at en ikke navngitt kunde trekker ut 4 rigger. Shelf Drilling er ned litt over 22%. Borr Drilling ned 5,3, og så har vi da Aker-selskapene som stiger rundt 20% hvis du ser på Aker Horizons, og datterselskapet deres da Aker Carbon Capture opp 34%. Vi har sett begge to stige mer tidligere i dag. Jeg tenker også bare vi får kjapt nevne at Høg Autoliners fornyer flåten og selger unna skip for 640 millioner kroner. Mer om det får du på FA.no. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se den sendingen, så kan du også høre den og søke opp Økonominyheten i Spotify, Apple Podcast eller ved å gå inn på FA.no/podcast. Ja, Trygve, vel overstått påske. Jubler du også over Akers deal med Schlumberger, som drar inn litt over 4 milliarder i kontanter? Og ja, altså det er en litt komplisert sak. Ja. De to aksjene som du sa, de er vinneren i dag da, med Aker Carbon opp over 30% og Aker Horizon opp over 20%. Morselskapet holdt jeg på å si, fornybar paraplyen. Så er det spørsmålet som hva som foregår. Det sikreste er jo det at kursen har vært kjørt kraftig ned, fordi det har vært dårlig business og dårlig utsikt til fremover. Og ikke noe særlig fantasier inn i Aker-systemet til å få gjort noe med det heller. Så, og da kommer man tilbake til hva er det da som foregår. Jo, jeg tror det at Kjell Inge Røkke, som er en tøffing, og hans konsernsjef, de har funnet at det er ikke den store fremtiden i fornybar energi som man trodde før. Alle skulle være med, ikke sant, i 2021 og 2023 og 2024 og sånn, eller kanskje ikke så lenge da, men i hvert fall alt var fornybart, alle skulle tjene masse penger, og lagde mange nye selskapskonstruksjoner. To av de er jo allerede tatt av børs, og Clean Hydrogen og Aker Offshore Wind er jo tatt av. Ja. Men Aker Carbon, det høres veldig fint ut, det skulle man jo gjøre, ikke sant? Det liksom da fange og gjemme og lagre og alt mulig rart. Jeg tror at aksjesystemet har funnet ut at dette går ikke, vi må komme oss ut så fort vi kan. Ja. Og så har de inngått en deal med et stort utlandsk kjøper, et selskap som de kjenner fra før, Schlumberger. Og så får de da en del penger inn, som ser pent ut. Og så slipper de kanskje store forpliktelser fremover, tror jeg. Så jeg tror dette er litt på en måte, altså, Røkke-systemet trekker seg ut av det fornybare, det som skulle være i himmelen. Ja. Og tjener masse penger på, og da vil kursen gå opp i dag selvfølgelig, fordi at de priser som er fastsatt, de er høyere enn det som var i markedet, og da får du en ganske høy overkurs, som du har fått se i dag. Og det er tilbake til, hva heter det for noe? Man rykker tilbake til start, og til to skritt frem etter tilbake. Et eller annet sånt, tror jeg det er som foregår. Og det tror jeg er lurt. Jeg synes det var fortsatt interessant, fordi Aker Horizons er jo sånn paraplyselskap, litt som Aker, med masse forskjellige selskaper.
Men både offshore wind og clean hydrogen har blitt trukket tilbake og tatt avbørs og bare infusjonert i det store Aker Horizons. Og så har du jo Mainstream, som er dette andre store fornybarselskapet, hvor de også har hatt masse utfordringer. Det ligger jo inne der, men Aker Carbon Capture har jo vært det mest lovende selskapet, hvor det har vært liksom hvor man har kommet lengst, og inntekten har begynt å tikke inn. Så det at de nå selger det unna, det reiser jo spørsmål om hva som kommer til å skje da. Skal de da ta hele Carbon Capture bare avbørs? For de skriver også i meldingen at nå har de jo en lock-up på 3 år, da, hvor de må sitte med denne 20% som de skal fortsette å eie sammen med Schlumberger eller SLB, som det nå heter. Det er minoritet, da. Så det er Schlumberger som skal bestemmer. Skal Aker Carbon bare være sånn der holdings, et mini-mini-holdingsselskap som sitter med en aksjepost inne hos Schlumberger? Det blir jo kanskje litt... Ja, og Aker Horizon har jo eierandelen i Carbon. Ja, de er jo 43% der igjen. Så det henger sammen, og det er... Røkke har funnet ut at det er ikke den store fremtiden, det er ikke de store pengene, det kommer til at det er fremtiden, og det er gøy å drive med, og det er riktig og viktig å drive med, men fornybar er ikke det store fremover. Det ender ikke med penger til det, og så er investeringene blir kjempestore, det har folk undervurdert hele veien. Kjempestore investeringer, kursene kan gå til å begynne med, og så falle tilbake, og så begynner folk å regne på det, så går det ikke det. Og de vil ikke handta. Ut av det. Men nå har de jo sagt, altså det så vi jo i, var vel under ONS-oljekonferansen i Stavanger i forfjor, da annonserte jo Aker Solutions eller Aker da, at denne subsea-divisjonen, som jo var kronjuvelen i Aker Solutions, skulle selges inn i sånt joint venture med nettopp Schlumberger og Subsea 7. Nå er det karbonfangsdelen som går inn til Schlumberger. Er det liksom, hva tror du den langsiktige planen er da? De sitter jo med dette store oljeselskapet sitt, Aker BP. De har jo resten av Aker Solutions selvfølgelig, men, jo, men der er du inne på det. Det er et par store biter her som er solgt unna delen. Aker BP er oljeselskap. Ja. Og der vet man hva som skjer, og de har ikke påtatt seg forpliktelser, som for eksempel da Equinor var feil med å gjøre, som de kanskje ikke gjorde, ikke sant? De liksom trakk seg litt tilbake. Oljeselskap, det tror Røkke på, og der har han fått en kjempeposisjon i forbindelse med hele utviklingen til Aker BP. Og det er bedre å være i olje, tenker han. En leverandør. Enn å være en eller annen leverandør av et eller annet ryddeapparat, eller fange karbon, eller lagre det i sjøen. Eller, altså det er jo så komplisert, ja. Så er det så dyrt, og det er samme som det. Altså hele havvindsatsingen er interessant og viktig. Kanskje trenger vi det i Norge, men det er jo ingen som skjønner hvor dyrt det blir. Nei. Så når staten sa liksom at vi skal hjelpe til med 23 milliarder kroner, så tenkte jeg, å gud, så mye penger som staten kommer. Det er sannsynligvis ingenting. jeg gjentar meg selv her nå, men jeg tror det at Røkkesystemet har funnet seg at nå må vi være litt mer ned på bakken og liksom tenke liksom hva som foregår. Og nå bremser vi på alt vi har. Back to basics. Ja, back to basics. For så vidt interessant. Vi fikk jo havvindutsettelsen på utsida nå rett før påsken. Sammen med Nasjonal Transportplan så ble det servert liksom to nyheter sånn på fredag før påske rett inn. Men på de bunnfaste auksjonene som vi faktisk hadde da, hvor dette IKEA Parkwind-grupperingen Ventyr vant frem. Equinor sa jo, de bekreftet jo at de hadde kommet med et bud i denne sørlige Nordsjø 2-auksjonen. Men jeg fikk høre fra en i den andre alliansen med Statkraft og Eviny og hva blir det, Lyse? Eller Shell, at de bør ikke. Nei, altså det var ikke en sånn storm om å by. Det var det ikke, men altså staten har presset på så godt de kunne for at de skulle komme, og så kom da ikke Equinor. Det var jo da på en måte en overraskelse, sannsynligvis. Og så må man da slite med det i mange år fremover. Mange år, så mener jeg 10-20 år. Ja. Så det er ikke i morgen disse anleggene står der. Det er nei, jeg tror man må tenke seg godt om. Jeg tror at hele den der euforien som var rundt liksom fornybar, og det er ikke godt nok. Nei, Eviny, Shell og Lyse var det den jeg mente. Du, men hvis vi holder oss til oljen da, Shell Drilling sliter jo i dag med en kunde i Midtøsten. De drar ned Tor Olav Trøms Borr Drilling en del, og vi vet jo ikke om det er Saudi-Arabia eller hvem der som har kansellert, men oljeprisen likevel, nesten 90 dollar fatt om nå, Trygve. Ja, og det er... Er det det vi har endelig gått og ventet på, at nå skal krig og elendighet drive opp kursen og angrep på raffinerier? Og... Ja, dette er jo kjempevanskelig, og en oljepris på 88 eller 89 dollar fatet, det er en høy oljepris. Og så kan man da, og for øvrig det som har drevet børsen i dag, altså du var inne på det, ikke sant, Oslo Børs er jo 1,5%, eller 1,4%, det er jo drevet av at kjempeselskap som Equinor stiger 4-5%, altså... Aker BP stiger 4-5%. Det er jo kjempeendringer i de største selskapene på Oslo Børs. Så derfor går børsen også, ikke sant? Omtegn oppover 4 også, ja. Ja, og Vår Energi og så videre. Det er det som driver det. Det er liksom den type prosentvis endringer er, så, i de selskapene betyr masse. Og så det store spørsmålet er selvfølgelig da, hvorfor er man der?
Er det fordi at liksom, da verden trenger mer olje, at liksom, oljetilspørselen er der, og man summerer det, så blir det slik at liksom, man kommer til å trenge så mye olje fremover, at man må produsere mer olje, og det kommer knapphet på tilbudssiden, og da stiger prisen. Eller er det det som du er inne på, at liksom, disse krigshandlingene i Midtøsten, og da på en måte Israels angrep i Libanon, hvor da liksom ambassade ble skutt i stykker, sånn, jeg vet ikke hva, og problemene i Suezkanalen og i Rødehavet, ikke sant, at at det er krigshandlingene som sådan som på en måte driver prisen opp, folk er nervøse, skal sikre seg leveranser av olje, og kjøper olje og lagrer et eller annet sted, kanskje. Og hvis man skal velge mellom de to tingene, liksom, dette er en helt nøktern tilbudsetterspørselsbasert pris, hvor man på en måte, det er markedene som styrer dette i ro og mak, og i summen blir at liksom oljeprisen skal opp, eller om det er disse ekstraordinære tingene, jeg tror det er mye de ekstraordinære tingene. Ja. At det kan være en kortvarig glede sånn sett for oss i Norge da. Ja, for hvis det da på en måte hvis det blir liksom ikke blir ytterligere krig i Libanon da, at ikke liksom da spenningen øker, hvis det blir en eller annen forløsning i Israel og i Gaza-stripen, så kan det, og det ikke blir angrep i Rødehavet, fordi at liksom da disse militsene liksom må på en måte være forsiktige, for det skal være en del av det større hele. Hvis liksom alt det som er krigers da, setter han første tegn, hvis det blir dempet litt, liksom ikke er utfordrende, så vil jeg tippe at oljeprisen i stedet for å gå fra 89 dollar fatet til 95 eller 93 eller 92, så faller han tilbake til ned på 80-tallet. 80 blank, ja. Ja. Det er, men hadde man vært ekspert på det og levd av det, så hadde man jo vært rik. Så hadde vi ikke sittet her, nei. Nei, vi får se da, om vi havner tilbake på det der, det virker som sånn støttenivå på 75-80 et eller annet sted. En ting er at vi får jobbtallene fra USA på fredag, som mange kommer til å følge med. Rentenivået så økte litt i går, opp til litt over 4,3% på den amerikanske tiåringen etter disse industritalene i hvert fall, som var bedre enn ventet, men vi får jo boligpriser her hjemme, og vi fikk OBOS. Fått boligpriser i dag. Ja, OBOS var ute, og så kom jeg inn i Norge på torsdag. 2,3% økning. Det er et underliggende sterkt marked, mye sterkere enn det pleier å være i mars. Og det skyldes jo det at det har vært bygget elendig lite. Altså, vi har for liten boligproduksjon. Folk er nervøse om at det vil være boliger der ute et eller annet sted. Og jeg har sagt i lang tid at det vil åpenbart bli et kjempeunderskudd på boliger i 2025, 26, 27, fordi at ingen setter i gang akkurat, og de som har avventende, og hvis det bygges så lite som det gjøres nå, og de kommende 1-2 årene, så vil det være et kjempeunderskudd på boliger i 26-27, og det vil drive prisene opp i kanskje 10-15% i året, ja. Så ille kan det faktisk bli. Og det vet alle, men ingen gjør noe med det. Fordi at de store leverandørene, produsentene av boliger, de, på en måte, de bygger jo ikke før de har solgt 50% av prosjektet til det andre. Og det er ingen som kjøper. Derfor er det på visningen nå, så kommer da folk inn i bruktmarkedet. Det nymarkedet er nesten gitt opp, og så kjøper de det de kan. Og nå er det kø i trappene for å kjøpe da brukte OBOS-boliger. Jeg får selv også gå ut med sine tall for Q1 i dag. Litt ordentlig, men ikke helt bra nok. Nei, det er litt over fjoråret, men det er fortsatt på et sånt relativt historisk lavt nivå. Historisk lavt nivå, og det er dårlig, for at folk vil, at det er ingen som tar sjansen. Nei. Og da på en måte strømmer jo da etterspørselen fra de nye prosjektene som ikke blir noe av, til da for å kjøpe de bruktboligene som er, og så står man i kø for å kjøpe de, og så blir det da en overpris på 10-20% over de prisene som da markedet har forventet, eller da selgerne har forventet. Så nå, jeg tror vi kan forvente et ganske sterkt boligmarked fremover, det får vi da få bekreftet, og høsten pleier å være enda bedre, slik at nå har vi unngått den svake perioden, fått sterkere enn man kunne forvente, og så får vi da en sterkere prisoppgang på høsten også, slik at boligmarkedet er veldig sterkt. Men sist vi hadde selve boligsjefen, og det samme hørte vi fra da boligprisene for, hva blir det da, februar, nei, jo, februar kom her for en måned siden, da hadde vi Kristoffer Ascher her fra Semo Jonsen, og hun, Sissel Monsvold, sjeføkonom i OBOS. Alle de tre snakker om at liksom det er bevegelse på gang på kammers, og utbyggere begynner å regne igjen, og ja, det skal regne, noen prosjekter blir satt ut for salg, men det er jo, så liksom, det virker som man er forbi bunnen, i hvert fall i nyboligmarkedet, men det tar jo tid før noe som helst er innflytningsklart. Det tar veldig lang tid. Jeg snakker om byggeperiode på 2-3 år, ikke sant? Og skal prosjektene selges inn først, og skal det gjennom byplan og så videre. Det er langt frem. Så vi har kommet til en situasjon i Norge nå som er helt håpløs. Vi bygger alt for få boliger. Vi har 70 000 flyktninger fra Ukraina. 70 000. Alle de har tilsynet at de har funnet en bolig. Det er ganske godt gjort. Det er godt gjort av det norske samfunnet, den norske kommunemodellen. Det er godt gjort at alle de har fått plass. Ingen bråker, det er ikke noe kører. Ingen som står med flagg og vifter og sier jeg har ikke noe sted å bo. Alle har fått bolig. Og det er tatt opp i kommunene. Og det er så bra at det kan liksom ikke fortsette. Altså, hvis flyktningene blir 70 000, går til 80 000 eller 90 000. Og nordmenn har god reallønnsvekst. Hvis de bruker mer penger. Og at alle har jobb. Alle jobber, reallønnsvekst, flyktninger tar masse av boligmarkedet, så vil det bli et underskudd på boliger som er stort, veldig stort, og det er ikke bra.
Nei, vi får... Vil du også annet som stiger? Nei, jeg håper på lønnen min, men ja. Det er ikke lenge før vi skal betale 12 kroner for euroen og 11 kroner for dollaren. Ja, nå har vi på 10,90 Trygve faktisk. Vi har styrket oss bitt litt i dag, da, men, ja, men altså, kronen har svekket seg over en periode nå. 11,72 legger vi på euroen. Ja, si 11 du. Si 11 du og 12 kroner. 11 og 12 kroner. I hvert fall med litt påslag på bankkortet, holdt jeg på å si, når man faktisk bruker disse pengene. Her er det noe på gang, som ikke er så veldig bra for Norge. Hva gjør det for Ida Wolden Bakke da? Jeg så jo Handelsbankens sjeføkonom Marius Kolpotov er ute i dag, og de, som vi skriver om i avisen, de snur nå og sier at vi kan faktisk se en hevelse i år. Ja. Hvis lønnsoppgjøret blir for tøft, så blir det i hvert fall utsatt rentekutt. Ja, hun sitter og ser på den der svake krona, og ser liksom at det blir 12 og 13, 12, altså 11 og 12 kroner, som jeg nå bare sier, 11 og 12 kroner. Det er ikke bra for prisveksten, for ikke det helt tatt. Der importerer vi liksom enda mer inflasjon, og hun får problemer med å komme tilbake til inflasjonsmålet, og det er heller ikke bra. Så nå kan på en måte da valutakursen på en måte bli påvirket at de da utsetter rentekutt og kanskje innfører renteøkninger for at de holder orden på kronekursen. Og det er en utrolig spennende altså sånn makroøkonomisk vurdering og analyse, og den synes jeg nå er råspennende. Jeg tror ikke folk liksom, det er ingen som kommenterer liksom at altså, kronekursen er veldig svak, og den går altså, rett vei eller gal vei, så går det i hvert fall den veien at liksom da det blir dyrt å reise til utlandet, og vi bruker penger i utlandet. For jeg tenkte på Svein R. Allega, styrleder i Norwegian, og for så vidt offshore-rederiet Doff også, var jo på besøk i aksjepodden hos oss her for ikke så veldig lenge siden, og hadde en litt sånn interessant analyse. Han forklarte jo det, hvis dollaren går 10%, så er det en milliard for Norwegian i kostnader opp eller ned. Ja. Så hvis den da går fra 10 til 11 kroner, eller 11 til 12, i enkelt sagt, så er jo det en milliard rett inn eller rett ut, da, på grunn av leasing, drivstoff, alt prises jo i dollar. Ja, alt prises i dollar. Og får de sjansen, så skrur de opp prisen i kroner med en gang for å ta igjen det ut mot oss forbrukere. Ja, og da kan man tenke seg hva de gjør i Norges Bank. Da blir det ikke 3000 tur til Malaga, da blir det 5000 eller 6000. Ja, da sitter Norges Bank og ser på dette her, hva gjør vi nå, ikke sant? Ja. Vi er ikke interessert i en svekkelse av kroner, fordi prisveksten importert blir så stor. Og det er ikke bra for den type virksomhet som har da liksom da alle utgiftene sine i dollar og inntekten i kroner. Europris som importerer inn fra utlandet, alle disse møbelprodukter også. Nå sitter Norges Bank og klør seg i hodet. Dette ser ikke bra ut. Hva gjør vi nå? Skal vi drive liksom valutakurspolitikk for å holde inflasjonen i sjakk? Det sier de at de vil aldri gjøre. Jeg tenker ikke på det engang. De kommer ikke utenom å tenke på kronekursen og valutapolitikken, når de også nå skal tenke på prisveksten fremover, og hva de skal gjøre. Og derfor er det nå, så det spennende er jo de siste dagene, de siste timene, så er det flere og flere som nå sier av makroanalytikeren, som er litt tøffe, og sier at vi får kanskje ikke et kutt i juni, ikke september eller desember, eller vi får kanskje renteøkning i september eller desember. Og sentralbanksjefen har sagt, så vidt jeg har forstått det da, at man skal ikke utelukke at renten kan bli økt, så det er ikke snakk om å bare vente på når den skal kuttes. Man kan faktisk, det er ikke umulig at renten kan bli økt. Hun vil ikke på en måte begrense handlingsrommet sitt da? Nei, men sier det, ikke glem at jeg har handlingsrom på begge sider. Men viser det, altså, får vi en økning, viser det en sentralbank da som har mistet litt kontrollen og får litt panikk? Nei. Er det ikke da bedre å bare holde linjen? Norge er et lite land da. Ja. Hvis storoperatørene begynner å liksom kjøpe og selge valuta, så betyr hva vi gjør betyr ingenting. Og sentralbanken vil ikke begynne med støttekjøp eller salg av kroner og så videre. Det driver ikke med, heldigvis. Nei, jeg tenker meg hvis de hever styringsrenten etter å... Ja. Først trodde rentetoppen var her, og så... Så er den ikke der. Og plutselig er den ikke der likevel. Det er jo... Det er ikke bra for de som skal kjøpe bolig eller låne noen penger. Da er det noen næringseiendommer som skal enda mer ned i verdi også. Og næringseiendommer som på en måte er belånt, ikke sant? De vil få et kjempeproblem hvis renten går opp og ikke ned. Nå sitter de da på forværelse til de store banksjefene og sier at, liksom at nå går det snart bra snart, for renten faller jo, og jeg kan få nye kontrakter til høyere priser og så videre og så videre. Men hvis vi altså i motsetning til et fall får en renteøkning, så har det blir ikke så veldig bra antall år. Ja. Det synes jeg er ganske spennende, den der, om Norges Bank liksom skal tillate seg å drive liksom da inflasjonsbekjempelse via valutakursen. Ja, vi får se. Vi får se. Vi får finlese neste rentebane for Norges Bank, i hvert fall. Det tror jeg du til slutt, Trygve, skal vi snakke litt skatt. Jeg vet ikke om du har fått på sånn fotlenke fra skatteetaten enda. Ja, men, jeg bor i Norge. Du har harselert jo litt med det etter artiklene vi hadde i avisen i påsken om, hva skal vi si, denne taskforcen som har blitt satt ned i skatteetaten for å finkjemme reisevaner og rutiner til disse skatteflyktningene. Marius, det er en skandale egentlig. Vi ikke bruker det ordet i økonomisendingen, skandale, men det at man i det hele tatt tenker på, og hvis det er sant, som vi
det vi har skrevet, vi må tro på det siden vi har skrevet det, for gode kilder, at Finansdepartementet har på en måte hatt en sånn task force, eller en gruppe for 50 personer, som nå skal liksom overvåke hva de som har flyttet til Schweiz, hva de gjør, altså. Og de som har flyttet til Schweiz, de skal må fortelle Norges Bank hvilke fly de tok, og på hvilke tidspunkt de tok, og hvem de møtte. Må du dokumentere alle døgn, så at du er innenfor den der tidsbegrensningen? Ja, det høres, det er så sterkt inngripen i privatlivets fred, at det tror jeg nesten er umulig. Det kommer ikke til å få til, og hvis de sender forslag på høring, så får de så 99-100 negative tilbakespill. Det kan de ikke gjøre, så det er et elendig utspill, og det er en utrolig politikk hvis vi forfølger da, de som har flyttet fra landet. De som har flyttet fra landet har sine årsaker til det, gode eller dårlige, det skal ikke vi blande oss opp i. Men man kan ikke forfølge dem etterpå. Altså, man kan ikke forfølge liksom, hvor er dynen din liksom, om 3 måneder, og hvem har du besøkt, og hva gjorde du der? Liksom, hva var formålet med reisen din? Altså, det kan man ikke gjøre. Men, når det er sagt, finansministeren er kanskje litt håpløs på dette området her, men han kommer da med et nytt forslag der som ikke var så dumt. Ja, for vi har jo fått to nyheter, og det andre er jo denne nye, hva skal vi si, skatten på sokkelen, eller? Ja. Altså, de skal jo ilegge skatt på utlandske selskaper og arbeidstakere som opererer på norsk sokkel, for det gjør man jo innenfor oljen, altså på offshore-aktivitet og sånn, men nå skal dette også gjelde fornybar energi, altså havvind, mineralvirksomhet på havbunnen og havbruk også. Ja, altså dette var et ganske godt forslag, fordi at man har da de som har, altså de utlandske selskaper som har jobbet på sokkelen, de har ikke betalt skatt i Norge, og det er heller ikke de som jobber der. Så de betaler da hvor de bor sannsynligvis i andre steder, og selskapene betaler til andre land. Så i og for seg er det logikk i systemet, men nå sier da finansministeren at den verdiskapningen vi har der, den må også komme Norge til gode. Det gjør den jo selvfølgelig i stort monn med masse avgifter og skatt og så videre. Men han vil at selskapene, da, de utlandske skal betale skatt, 22%, og at de som jobber der også skal betale skatt. Jeg synes det er et ganske godt forslag, jeg. Og så merket jeg meg i høringen at det forventes liten aktivitet i de aktuelle næringene de nærmeste årene. Så det er jo ja. Det er vel for å sikre seg for fremtiden. Altså de skriver jo at provenymessig har dette svært begrenset betydning på kort sikt, men ja, de sikrer seg vel nå så at de slipper å ta fighten den dagen det faktisk er ja, inntekter å snakke om. Ja, og det er jo klart at havvindprosjektet nå er jo ingenting. Det er ikke noe penger der, det er ikke noe selskap. Hvis noen finner masse havvindsmineraler plutselig... Eller mineraler, eller havvind, ja. Eller havvind, flytende havvind, eller mineraler, så kan det kanskje være noe. Altså, dette er liksom et prosjekt du må tenke på sånn skattemessig i 10-20 år frem i tid, ikke før. Men det er strategisk ganske riktig tenkt, og jeg synes det er, nå gjøres det så mye rart i Finansdepartementet med denne forfølgingen og denne taskforcen for å ta de rike som har flyttet, at det kommer et fornuftig selskap, et forslag som da kan være i Norges interesser og øke skatteavgiftene om noen år, det synes jeg er bra. Vi får se da, hvis de litt har satt... Få, litt ja, litt pluss og litt minus. Jeg tenkte hvis de har satt ned 50 personer til å passe på skatteflyktningene, og så regner du 1 million per hode, så er det 50 millioner i år i driftskostnader på... Så da bør du jo få inn penger andre steder, da, ja, for å dekke de kostnadene. Ja, altså, de pengene er selvfølgelig sprøtt, Marius, men ja. Altså, det er det mer filosofiske, etiske ved det, som jeg er liksom opptatt av, at de kan ikke gjøre det. Så det er noen tullinger som sitter der, byråsjefer og lager det røret der. Det kan de ikke gjøre. Litt pluss og litt minus til Slagsvold Vedum i dag. Takk skal du ha, Trygve. Fra makroskatt og oljepris så skal vi over til delingsøkonomien. Nærmere bestemt delingsøkonomi i luften. Kollega Torgeir Kaimsti og Ola Gram Degnes har nemlig sett på hvordan man nå kan få Uber i luften, kan vi vel si. God tur. På take-off, det er jo at champagneglassene bare velver og flyr. Det er et voldsomt ilandsproblem, om det er lov å si. Vi er på privatflyterminalen på Oslo Lufthavn Gardermoen. Vi skal ut og fly et privatfly til 300 millioner kroner. Så bli med, så skal dere se hvordan man blir behandlet her som privatflykunde på Gardermoen. Ja, Ola. Da skal vi ut og fly Flexjets midrange fixed wing Praetor 600. Så vi må først komme oss dit, da, og da har vi jo heldigvis fått sjåførtjeneste, så vi slipper å gå ut til flyet. Så da er vi fremme. VIP-følelsen får du jo egentlig fra du kommer på terminalen her, og flyet her oser jo stil og luksus. Altså. Som jeg har hørt fra selskapet, dette handler jo egentlig aller mest om convenience og service. Vi sitter jo nå i Flexjet, som er da den mindre konkurrenten av NetJet, som er to av de på en måte store aktørene på det som heter Fractional Ownership. Fractional Ownership går egentlig bare ut på at du kjøper deg en del av en jet, i stedet for hele flyet. Det flyet her da kan du kjøpe en 16-del og betale ja, si 20 millioner kroner, da. Så kan du fly med det 50-60 timer i året. Fractional Ownership det er jo for de som ikke vil binde opp alle de pengene med å kjøpe seg et eget fly. Du kjøper det sammen med mange andre mennesker.
Det klart at det du i praksis kjøper når du kjøper et fly er jo en hel logistikkrig som du da kjøper en del av i stedet, og som du har tilgjengelig uansett hvor du ønsker å reise, men med et begrenset antall timer. Men det går sikkert an å shoppe timer, da. Så si at du hadde kjøpt en 16 eller jeg en 16 del, og så hadde ikke du brukt opp alle dine timer, så kunne jo du, om ikke børsa, så kunne du i hvert fall solgt da, timer til meg. Det som nesten er litt komisk er jo at en av grunnene nå folk, de aller rikeste, kjøper denne formen for tjenester, er jo faktisk altså privacy, muligheten til å gjemme seg. Fordi som de fleste som har sett på internett, så vet alle hvor Elon Musk eller Taylor Swift er når de er ute og flyr. Og det er en kjempefordel da, med fractional ownership, at du, hvem er det som er i flyet? Det er jo helt umulig å vite hvem er det som kommer med flyet. Vi fikk jo høre her inne i stad på terminalen her på Gardermoen at plutselig en dag så var Beyoncé her. Og Zelensky kom jo inn her på terminalen, og det er klart det ble jo ikke flagget i forkant. Du så akkurat nå har vi gått gjennom terminalen. Det tok nøyaktig, jeg vet ikke, 45 sekunder fra du går ut av bilen til du sitter i flyet. Og de 45 sekundene, hvis du bruker vanlig terminal på Gardermoen, så må du sjekke inn, må gjennom security, så må du være til gaten. Så kanskje være der i halvannen til to timer før da. Her er det ett minutt fra du går ut av døra. Når du først har kommet inn i flyet, det tar jo av når du vil. Ja da, altså du bruker jo ikke noe tid i, du bruker jo ikke noe tid i det hele tatt, ikke sant? Det er jo mulig å bli vant til dette her. Det er flyet kan jo fly 8 timer. Og hvis du skal bli sliten, så er det jo greit at kan du slå ned, så har du seng. Men det kan jeg jo. For jeg kan slå ned denne, og den stolen, og så får jeg en seng. Så kan vi gjøre det der og der. Så vil jeg si at vi kan være 4 stykker som har en seng der. Hvor mange tar flyet totalt? Det tar jo da 9 personer. Pluss at du har et toalett hvor det går an å ha en som sitter. Det er ikke noe særlig å sitte der på takeoff, men hvis nøden er stor, så er det mulig å få med 10, tror jeg. Så er det litt avhengig av hvor mye bagasje du har med deg, og hvor langt du skal? Absolutt, det er 7,500 kilometer, så du kommer nesten til Kenya hvis du skal den veien, og du kommer til Midtøsten. Og skal du over dammen, så kommer du vel, du kommer nok til New York, du kommer ikke noe særlig mye lenger, tror jeg. Ja, ellers så kan du jo gå ned og mellomlande, og det eneste du trenger er jo fuel. Og så kan du bytte piloter, for de må sikkert ha litt hvile til. Så det som er med, når du har 1100 piloter her i salen, så er det mulig å fly dette her til Dubai, og så står det da et sett med piloter klare, bare fyller tanken på flyet, og så er det off you go. Og så er jo litt av poenget her, eller innsalget til Flexjet, er jo at du får tilgang til helikopter. Hvis du er i London eller New York, så får du på en måte den siste last mile-turen med Sikorsky. Det koster mye penger. Det koster enormt med penger. Ja, hvis du kjøper deg med en 16-del av flyet, så tror jeg du lå på 270 000 kroner timen. Ja, når du fikk med de 50 timene du kunne... De 50 timene, men da eier du også flyet da. Så da har du en annonsverdi. Hvis du selger din 16-del, så har jo det en verdi. Det ligger sikkert på 100 000 kroner timen, tenker jeg. Nedskrivninger og så videre innbaks de den prisen. Da er alt, det er all inclusive, ja. Mm. Men hvis du bare skulle chartere denne her, så koster det sikkert 100 000 kroner timen også. Det er ikke noe billig. Det er en dyr lekesak, dette her også. Og som vi snart merker, så er du veldig fort nede igjen på bakken. Ja, helt ekstremt. Det er Oslo og Stavanger i 35 minutter. Ja, det er noen som har bedre dager på jobben enn andre. Jeg tenkte bare å nevne også, har du ønsker om aksjer vi skal analysere, send en e-post til tvtips@finansavisen.no. Et par nyheter fra andre siden av dammen som det er verdt å følge med på i dag. Tradisjonsrike 3M, som mange kjenner for teiper og klistrelapper og andre ting, deles opp. Den oppdelingen ble annonsert først i 2022, og i går så ble altså spin-offen Solventum lansert på børs, falt 0,7% da. Selskapet inkluderer 3Ms helsedatateknologi, sårbehandling og en del andre virksomheter. 3M beholder da 20% av Solventum i inntil 5 år, ifølge Wall Street Journal. En annen aksje det er verdt å følge med på, GE, altså General Electric, deles opp for tredje og siste gang i dag, får vi si. De har lansert den store planen om å dele selskapet i 3, en helsedatateknologi.
del. GE Healthcare ble jo spunnet ut tidligere. Det som da er igjen i GE skal døpes om til GE Aerospace, og så er det da fornybarselskapet som blant annet driver med gasskraft og vindmølleturbiner, som da heter GE Vernova. De debuterer da på børsen i New York i dag, altså fra 2. april. 4 aksjer i GE gir da 1 ny aksje automatisk i GE Vernova. Så får vi jo da følge med på hvordan den lanseringen og sjøsettingen går i dag. En siste nyhet som har vært å få med seg fra USA er kanskje at det kommer en potensielt da stor børsnotering innenfor cybersikkerhet. Rubrik heter selskapet, som ifølge CNBC da blir priset til rundt 4 milliarder dollar når de kanskje skal på børs nå til våren. Det tilsvarer da prisingen av Microsoft gikk inn på eiersiden i 2021. Jeg nevnte jo Selvåg Bolig tidligere i dag. Den aksjen er opp 1,2% i dag, har svingt litt både over og under nullpunktet, men har hentet seg inn og steget utover dagen. De solgte da 154 boliger for rett under 900 millioner kroner i første kvartal. Toppsjefen sier, sitat, at markedet har vært bedre enn på slutten av fjoråret, og nettosalget i første kvartal var da bedre enn samme periode i fjor. Det er likevel fortsatt et stykke igjen til normalen, men vi opplever økt interesse og at det er flere på visning. Sitat slutt, det sier da Sverre Molvik, konsernsjef i Selvåg Bolig. Ellers så er det jo verdt å få med seg disse Aker-selskapene da. Aker Carbon Capture, som vi har sett stige enda kraftigere enn det de ligger nå. Nå ligger det opp 33% i dag, da til 7,73. De mener jo selv at prisingen i denne dealen med Schlumberger tilsvarer nesten 9 kroner og 20 øre. Nå ligger den altså på 7,73. Og med, i de da 9,19 så regner Aker da med både de kontantene de får i dag, 4,1 milliarder, pluss de kontantene som blir liggende igjen i dette holdingsselskapet som skal inn i denne joint venturen. Og så kommer jo da på toppen potensielle bonusutbetalinger fra Schlumberger, litt avhengig av hvilke milepæler man når i tiden fremover. Og så får jeg også nevne sist, men ikke minst, at de kan få inntil 2 milliarder kroner til hvis SLB kjøper resten av Carbon Capture-virksomheten innen en gitt tidsperiode. Aker Horizons, som altså eier 43% av Aker Carbon Capture, de stiger litt over 17% i dag til 3,62, men vi får jo ta med at Aker Horizons har hatt en mildt sagt krevende tilværelse på børs over en god stund nå med et ganske markant kursfall. Subsea 7 opp nesten 4% på en dag med en høy oljepris, og også kontraktsnytt da innen havvind på dette Baltic 2-prosjektet utenfor Polen. Oljeprisen ligger på 88,60, som jeg nevnte. Vi har ligget over 89 litt tidligere i dag, men vi kan vel likevel si oss fornøyd, får jeg si, med en oppgang på litt over prosenten. Hovedindeksen ligger opp rett under 1,5% til 1347 poeng nå, i det Wall Street gjør seg klar til å åpne om en snaue halvtimes tid, men futuresene ligger jo da fortsatt litt grann i rødt. Shelf Drilling ned 23,3% med Borr Drilling, som får en liten smitteeffekt. Den aksjen ligger ned 5,2%. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om surr med potetene. Du kan lese om togselskapet Go-Ahead sin krangling med staten om koronastøtte. Og så kan du da lese mer om hvorfor Handelsbanken snur, og tror vi i verste fall kan få en renteheving fra Norges Bank i år. Og så blir det mer om både det dårlige bilsalget her i landet i første kvartal, og Høg Autoliners flåtefornyelse. Det var det vi hadde for deg her i dag, men husk at vi er tilbake igjen med Børsmorgen 08.55 i morgen tidlig. Da får vi med oss Bergen Bio og skal snakke litt biotech, og så blir det økonominyhetene 14.30. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no. Mitt navn er Marius Sorensen. Tusen takk for at du så eller hørte på, og så håper jeg vi ses igjen i morgen.